Jeg var noe bedre enn deg når du var gjest i rorbua. Å jaså, var du det? Ja, du må unnskylde at jeg bryter inn her et øyeblikk, men er det her der humorprogrammet foregår, der du skal høre mye? Ja, det er nok det, Oluf, ja. Ja, og kom, jeg kan skal forstyrre akkurat nå her i sendingen. Ja, vi var nettopp begynt opptak her. Ja, det var noe enda godt at jeg rakk i tide. Ja. Ja, nei, det skal ikke jeg si for så, for jeg synes det er jo bra at fjernsynet har samlet den lille humoren som er på skjermen i et lite program, sånn at feriene kan slå på når de skal flire. Jaha, ja, ja, det var noe hyggelig, ja. Ja, ja, vi håper jo at de skal flire, men du vet, Oluf, at de er jo mest amatører som... Som flire, ja. Nei. Som er med her i kveld. Å, ja, sånn, ja. Ja, jeg så det første programmet, så det var så amatør med... Nei, Hun Emma så det, skjønner du, ja. Og hun har lyst til å være med. Og du sa, nå fer du over, og så sier du det, at jeg har lyst til å være med i det humorprogrammet. Ja, det var som hyggelig. Som gjest. Det var hyggelig, ja. Ja. Ja, men har du Emma humor? Nei, jeg er ikke humor. Jo, jeg tror ikke det. Ja, har du noen eksempel på at Emma ikke har humor, da? Ikke humor, ja. Hun er ikke humor. Nei. Det kan jeg garantere. I alle fall så har hun en merkelig form for humor. Jaha. Ja, nå skal du høre her. Hun har jo klaget i alle år på meg, nå de siste årene, at det har tatt meg på alle områder. Ja. Ikke sant? Ja. Ja. Og så en dag vi satt og spiste middag, det har gnugget i meg det der. Jaha. Så satt vi og spiste middag, så fikk jeg se flaggstangen ute i hagen. Ja. Så sier Emma, jeg skal pika det vise deg for en spreking jeg kan være fremdeles. Jaha. Nå skal jeg gå ut, og så skal jeg klatre opp flaggstangen, og så skal jeg henge meg opp i toppen i vinkelarm. Og der skal jeg henge i to døgn. Ja, men det gjorde du ikke. Visst gjorde jeg det! Jeg måtte jo vise henne at jeg var mann for min skinnhua. Ja, ja. Ja, opp og klatre opp og hang i en vinkelarm. Ja. Ja, men jeg hung i ett døgn. Her kommer Emma ut. Og vet du hva hun roper opp til meg? Oluf sa hun, hun beste mor er død. Så du må fire deg ned på halv stang. Hva? Sa hun det? Det sa hun! Der har du altså Emma sin humor, ikke sant? Ja. Hva? Jeg skulle slå et billig poeng på at hun gamle mor var død. Hva? Ja, ja. Det er jo simpelt. Ja, men jeg tror nok hun Emma har humor. Har du flere eksempler, for eksempel? Ja, visst har jeg det. Ja. Jeg kan ta et annet et. Ja. Vi har ei ku, hun Røsi. Ja. Så sier jo Emma til meg. Oluf, nå skal hun røse i kalven, det er jeg sikker på. Nå går du i fjøsen og passer på og tar imot kalven. Og du kommer ikke inn før kalven er kommet. Ja, og det gjorde du. Jeg måtte jo det. Parere ordre. Ja. Så går jeg inn og så setter meg på en krakk der, atom kua, og venter på kalven. Ja. Vet du, jeg satt i fem døgn og ventet. Kom ikke noe kalv. Gjorde jeg ikke. Kom ikke kalv. Nei. Så går jeg inn til Emma og sier, det kommer ikke noe kalv. Jeg tror det bare tror du røse i skal ikke kalve. Nå har jeg satt i fem døgn, det kommer ingen kalv. Oluf sier jo, du er jo ikke en sånn tulling at du går og setter deg på en krakk bakom kua når hun skal kalve. Ja. Ja, hva som er galt med det, sier jeg. Oluf sa, det må du jo skjønne, din tulling, at når kua snur seg og ser at du setter deg på krakken, så tror hun at hun har kalva. Så er man det. Ja, sa det. Er det ikke en menneskelig? Er det jo en merkelig form for humor? Ja. Og det er jo en humor som tar sikte på å ramme en tredje uskyldig part, hun Røsi. Ja, og det tar du av. Ja, ja. Hun Røsi kunne jo ikke for at jeg satt der på krakken. Hva? Det er en merkelig, du må ha, og Emma må du ha med. Og så vil han gjennom naboen, han vil også være med. Ja. Han er ikke humor han heller. Du får et kjempeprogram med de der på. Men han gjennom, du kan tro han er gal. Ja. Han er pine gal, han. Ja, det. Han har jo lagt ned jordbruket for mange år tilbake. Ja. Men her i forrige vekka så kjøpte han seg hest. Hest? Hest. Han kjøpte seg en kjempesvær hest. Ja, så sier Jenny, hva i svarten skal du med hest? Ja. Oluf, han må ikke ha hest for å kjøre bort all hestemøkka. Hva sa han det? Hva sa han det? Ja. I vår tid. Ja. Kjøper seg en liten traktor heller, selvfølgelig. Ja. Ja. Tror du det, tror du? Ja, ja. Nei, så han må du ha. Skal det være flere av de her programmene? Ja, det er jo meningen vi skal ha en 9-10-program. En 9-10? Ja. En serie, altså? En serie, ja. Ja, men det er lurt å samle poengene i siste program. Ja, da skal jeg hjem og følge med. Møkketer! Det her blir fiasko. Ja.